Hei! Vi er Andreas og Fredrikke, som står bak Instagram-kontoen Det Serveres. Vi elsker å invitere på treretters middager, enten med venner hjemme hos oss, eller på større langbordsmiddager rundt omkring i Norge. I denne kokeboken får du oppskrifter på drinker, forretter, hovedretter og desserter til alle årstider. Vi håper boken kan bidra til å gjøre det så enkelt og stressfritt som mulig neste gang du skal invitere hjem til deg.